Arlen Egelund. Jens Bjelke, det er 24. desember, selveste julaften, og detektiv Gullrot er død. Hva skal vi gjøre? Kommer vi aldri til å finne gulljusen igjen? Hva er den lyden der da? Vi går og ser hva det er. Gulljusen og detektiv Gullrot. Du trodde kanskje jeg var død, men jeg var levende hele tiden. Og jeg fant gulljusen og gjerningsmannen. Åh, hva meg? Arlen Ekeland! Hvorfor i helvete har du stjålet gulljusen her? Åh, vil du drikke med meg selv? Drikke den alene? Æsj! Ja, hva faen er den? Ja, æsj er den. Åh, hva er det som er så ekkelt med det da? Men når den er god, er alltid godt. Ja, det er jeg faen meg sikker og visst. Åh, Jens Bjelke. Jeg er jo jammen med litt av luring, du. Skal ikke dere synge en sang, da? Ja, det er jo julaften. Nå tennes 1000 gule lys. De er så gule de. Vi venter på de gule lys. Hei og hå.